ركن الثالث من أركان الإسلام إيتاء الزكاة. Den tredje søylen av islam, det er å gi veldedighet. نعم. الزكاة تنقسم إلى قسمين. Og det å gi veldedighet blir fordelt i to. زكاة فرض وزكاة نفل. Det som er obligatorisk av veldedighet og det som ikke er obligatorisk. زكاة الفرض تنقسم إلى قسمين. إما زكاة بدن هي زكاة الفطر يعني ما ندفع في قبل صلاة عيد الفطر صاع من طعام هذه زكاة بدن هذا قسم منها. Og zakat, det obligatoriske zakaten fordeles i to. En er at du gir for din kropp, akkurat som vi gjør før salatul eid. Nadfa' sa' min ta'am. Hawali 3 kilo min arruz, mathala. Det blir cirka at du gir 3 kilo med ris. Na'am. Al-thani zakat mal. Og andre er veldedighet når det kommer til din eiendom. Zakat al-dhahab, al-fidda, al-umla, al-waraqiyya, dollar, euro, mathala. Det som kommer til veldedighet av gull, penger og alt annet eiendom. Og zakat al-ibil, al-baqar, al-ghanam, idha kanat tar'a, wa huwa la yashtari laha 'alaf. Og zakat, altså veldedighet av kameler, sauer og andre dyr, hvis ikke man kjøper gress og andre ting for dem. Na'am. Wa al-thalith, al-kharij min al-ard, hubub, mithil qamha og sha'ir. Wa thimar, mithil al-tamr, law kan ladeh mazra'a. ويخرج منها قمح شعير تمر لابد فيها الزكاة. Den tredje tingen är allt som kommer upp från jorden sån som dadler och andra ting. نعم. الرابع عروض التجارة كل ما عد للبيع والشراء لدي سوبر ماركت يبيع مواد غذائية يبيع الأخشاب يبيع الحديد يبيع مواد البناء فيها الزكاة. Den fjärde tingen är allt man gör business med måtte det vara ett köpecenter eller andra ting allt som är gjort klart for å gjøre business med, må man betale zakat i. لابد أن نقيم الزكاة نأتي بها قائمة. ما معنى قائمة هنا في الزكاة؟ Vi må gi zakat. يعني قائمة مستقيمة على الوجه الذي أمر الله. لابد من إداء الزكاة على الوجه الذي أمر الله سبحانه. Vi må gi zakat akkurat som Allah سبحانه وتعالى har ordet oss til å gi zakat. كيف؟ Hvordan? نعم. بأن نأخذ الزكاة في وقت محدد. At vi tar zakka i bestemt tid. بمقدار محدد. I bestemt مقدار. من أموال محددة معينة. Fra ting som er bestemte. ندفعها إلى أصناف ثمانية والله أعلم. Og vi gir dem til 8 forskjellige grupper.